Enda et nytt produkt fra Sigo. Sigo T75. Vi skal ta en titt på den. Hei, velkommen til ismokers.net. Jeg har fått tilsendt enda et sett fra Boway.com. Sigo T75, som de ønsket at jeg skulle gjøre et review på. Kom også i en veldig flott boks. Litt informasjon om hva settet inneholder. Og det vanlige med litt reklame. Åpna eska, så følger det med en liten brukermanual. Kortfattet og grei hvordan modden fungerer. Justeringer på menysystem. Fylling av tank. Dette er også et sett som kommer komplett med tank. Forskjellen på den her og T50 som jeg gjorde review på sist, er det at den her, han har ikke innebygd batteri, men her er et vanlig 18650 batteri som brukes. Litt kjekt også på batterilukene, så kan du også ta av på andre siden. Så kan du bytte ut. Du får tak i løse deksel så du kan bytte ut med forskjellige farger. Festet med magneter, de sitter faktisk veldig godt. Som du ser, jeg har godt med magneter. Tanken er litt annerledes i forhold til den som var sist. Ser litt annerledes ut. Har store luftehull på begge sider. Den her, den har toppfylling. Skrur av toppen. Og så har du et lite og et stort hull. Det store hullet bruker du for å fylle ljus, og det andre blir en lufting. Sånn at når du fyller ljus i, så får du fortsatt luften i tanken. Veldig enkel og grei. Avtagbar driptipp. 510. Det følger også med i settet ekstra coil. Den leveres med to forskjellige. En Kanthal coil og en Nickel 200 coil. Enkelt og greit, merket med pluss og minus. Den har også stropp for å løse ut i en batteri, så det er veldig greit. Den er ikke så godt å se, men den er fjærbelastet plusspolen. Så du setter den i med plussen først, og presser den inn. Batterideksel på. Sånn. Litt sånn slarke, du hører det litt slarke lyd i dekselene, men det er egentlig ikke noe som plager meg så veldig da. Slår han på, så kommer han automatisk opp med du velger hvilken coil du har, om du kjører han i watt eller i temperaturkontroll. Nå har jeg Kanthal coilen i. Slår han av og på, samme som T50. Trykker 5 ganger. Så slår han av på. Samme problemet her som på T50. Hver gang du slår han av og på, så må du på nytt igjen velge. Variabel voltage. Nickel mode.
Ja, nå. Titanium, stainless steel og variabel voltage. Bekreftet med fyringsknappen. Samme og opp og ned på å velge temperatur og watt. Du har også den samme hurtigfunksjonen for å velge mellom de forskjellige modene. Trykk inn begge to. Så går han til nikkel, titan, stainless steel og tilbake igjen til variabel voltage. 2 ganger på fyringsknappen, så varierer han til volt. 2 ganger, tilbake igjen til watt. Det var jo en del små problemer med T50, så jeg var jo litt spent på den her, hvordan den ville fungere i forhold. Og den her, han har overrasket enormt. Han har et par små problemer som kan gjøres noe med, men fullt ut så fungerer han egentlig veldig godt. Jeg synes personlig at å kjøre med kantalcoilen er det som fungerer aller best. Men han leverer veldig godt i temperaturkontroll også. Og T50-en, han var jo problemet at han klarte jo ikke å kjøre hele temperaturrekkevidda. Han måtte jo gå på 211 grader før at han begynner å fungere. Den her han kjører helt ifra start og til slutt. Det har ikke vært med på noen problemer med det. De problemene som jeg har truffet på den her, det er at når du sitter og damper på den, vi ser om at han, det er ikke alltid han plutselig så, nei, nå vil han ikke. Plutselig så slår han seg bare over i volt, han helt uten. Nei, han vil ikke. Men det skjer innimellom at han plutselig bare slår seg automatisk over i volt, uten at du har trykt 2 ganger. Du sitter bare og damper vanlig på han. Det er mer et irritasjonsmoment enn et problem. Det er bare å trykke 2 ganger på fyringsknappen, og så er du tilbake igjen i watt. En annen ting som jeg har lagt merke til, er når jeg bruker andre tanker. Jeg har kjørt en del på en keramisk coil, og når jeg kjører han opp i 75, han er jo maks 75 watt, og kjører jeg han opp på 74-75 watt på keramikcoilen, så skjer det noe med modden. Han plutselig bare blekker ut og restarter. Så det virker da som han ikke klarer å drive han. Men på den tanken som er levert med, har ikke hatt noe problem i det hele tatt på. Det kjører han hele rekkevidda på 75 watt. Nå står det ikke oppgitt hvor mye watt coilene tåler, men jeg har nå prøvd den på 75 watt på kantalcoilen, og coilen er nå i live enda, så han tåler det tydeligvis. Det er en 0,5 ohms coil. Nikkel 200-coilen er 0,2 ohm. Vi kan jo prøve. Og det er på 30 watt. Du ser han gir godt med damp. Vi prøver han på 45 watt. Du ser han gir veldig godt med damp. Han gjengir godt med smak. Vi kan ta oss og bytte over til NI 200-coilen, og så se hvordan han fungerer i temperaturkontroll. Tanken han deles jo opp som stort sett alle tanker. Skrur opp, og så får du coilen. Ta tak i coilen, og skrur den. Og tar den ut. Her er NI 200.
Sett den i. Og er han klar til bruk. Fyll opp igjen med litt juice. Og NI-mode. Den kom opp med 0,22 ohm. Og den er oppgitt til 0,2 ohm. Og den samme den her, han kjører ifra 100 grader. Bytter over til Fahrenheit 2 ganger. Så ser du, da kjører han ifra 212. Opp til 572 Fahrenheit, eller 300 grader. Vi kan jo prøve også kjøre ned nå til 100 grader. Det var jo det som T50 sleit, som han ikke klarte. Skal vi se. Skal vi se. 100 grader. Og den tar veldig lang tid før han klarer å fyre i gang på 100 grader, men han fyrer. Ikke veldig mye damp da, men skal vi se, veldig lite damp. Kjører han opp til 200 grader. Straks mye bedre. Da kommer han med mye mer damp. Jeg har også lagt merke til at ved lave temperaturer på han, så kan han ha en tendens til å begynne å lekke. Så min erfaring er det at han fungerer best ifra 200 og opp til 300 grader. Eller ifra, hva det blir, 392 Fahrenheit og opp til 575 var det han gikk til. Ja, nei, 572 Fahrenheit. Kan vi kjøre den i 300 grader? Ser med en gang mye mer damp. Han gjengir også godt smak. Sammenlignet med andre temperaturkontroller, modder, så synes jeg vel kanskje at på 300 grader, så synes jeg kanskje at andre tanker leverer litt varmere damp og litt mer damp. Men uten tvil, han leverer adskillig bedre i variabel voltage, og den coilen som følger med. Så igjen så synes jeg at han skorter litt på temperaturkontroll i forhold til det du kanskje forventer på han. Men det er jo absolutt en stor forbedring i forhold til T50 som jeg personlig synes ikke klarte å drive i variabel voltage, i temperaturkontroll i det hele tatt. Og jeg synes også det er veldig greit det her at du har egen batteriene, at ikke det er det innebygde batteriet. For er han tom for batteri, så bytter du bare. På T50 så må du sette han på lading.
Så alt i alt så et greit sett sånn som han er. Han driver tanken her veldig greit. Han driver stort sett alt annet tanker som jeg har. Jeg har prøvd han med drippere, det driver han veldig godt. Jeg har prøvd han på keramiske coiler. Der som sagt, han driver den keramiske veldig godt. Men kjører han på 75, jeg kan jo vise det på komme opp med same coil, yes, no. En variabel voltage. Så kan vi se på 45 watt. Så driver han veldig godt. Så han produserer godt med damp. Kan jeg kjøre den til 70. Den coilen her tåler 100 watt, så den er jeg ikke redd for å kjøre opp. Så han er på 70. Enormt med damp, begynner å bli veldig varm damp. Men så på 75 så skjer det her. Der, hørte han begynne å pipe. Så det takler han ikke. I de fleste tilfeller så blekker han bare ut, så restarter han. Nå hørte du at chippen begynner å slite. Så det klarer han ikke å drive. Og om det har med den keramiske coilen å gjøre, det vet jeg ikke. Jeg kan godt kjøre den på 75 watt på den originale coilen som følger med, uten noe problem. Den her kommer opp med too hot. Så det som er det store clouet som jeg har kommet opp med, det er at han ikke klarer å drive den keramiske. Men utenom det, så er det absolutt et komplett kit som jeg anbefaler. Takk for at du valgte å se på ismakers.net. Hvis du ønsker å se mer av mine videoer, så husk å klikke på subscribe.